Ja, nå droppet han Majin Buu for Goku Black. Da, ok. Så Ben spilte Banana Pikachu Majin Buu? Ja, før. Ok. Og så droppet han for ja, Goku Black. Ja, ja. Jeg føler det er sånn kind of the equivalent av å pick up Sheik i Melee. Det er det, jeg tenkte sant. Ja, det er, sånn, det er en karakter som funker helt greit. Det samme som... Alle skipper introene. Ja, men introen er ikke alltid greit. Goddammit, det er jo det som er the spectacle. Nå kommer vi til å se på Tom her. Kommer til å... bli truffet. Kommer til å ta Pikachu med hitconfirm og får ikke meg ut av det. Bread and butter. Bread and butter, og... Oh, shit. Ja, dette... Dynamite kick! Ja, Gotenks, han har mange oppfinnsomme navn på angrepene sine. Ja. Han er jo den beste i universet, ifølge seg selv. Ja. To be fair, så hjelper den beste i universet, ifølge seg selv. Ja. En mann må jo kunne fortelle løgner på seg selv. Ja. Tom Rune, hvor mye damage vil jeg... Ja, det her... Nei, det er det. Det er en pretty dead Goku. Det er en pretty dead Goku. Tom Rune går litt ham i dag, men... ja. Men den går tenkst hans. Ja, nei, han messer ikke opp execution så veldig mye, sånn som andre folk. Nei, men Tom har jo spilt Marvel da lenge. Ja, ja. Så. Han har teken på dette. Oh. Han har ja, veldig vant på det. Oh, shit. Han klarer å implemente assists flawlessly inn i gamet sitt. Dette her er... Oh. Oh. Sånn 80%... 80% damage. 80% damage. Håpent i Goku Black allerede vekk, ja. Nå... Det ser ikke lyst ut for Banana Pikachu her. Nå kommer han med sin ekte main da, Yamcha. The Pink Yamcha. Walking. Dette oppsummerer jo egentlig det som skjer i Dragon Ball. Og Vegeta bare kommer og ødelegger livet til Yamcha. Jeg mener, det er veldig, ja. Hvis dette er Dragon Ball Super da, så er dubben liksom vært sånn der at... Dragon Ball må sitte i Vegeta, de skal finne på noe, ja. Mm. Så sier Vegeta liksom bare, ja, det kan jo bli gøy, la oss gå og møte Yamcha. Han sier det faktisk på, liksom. Men det er kun i dubben? Det er kun i dubben. Ja, ah, ok. Ja, ah, nei, jeg har ikke sett Super. Nei. Men også... Jeg vet ikke om det er verdt the time investment. Hvis du har spilt story mode når du spiller, da. Ja. Så er det også sånn at Piccolo sier rett og slett ut til Yamcha, nei, jeg vet ikke hvorfor Yamcha valgte Vegeta. Oh, DP? Hæ? The uppercut kick. Uppercut kick. Ja, det er så satisfying. Big bag attack. Og nå mangler... Det dreper ikke det, men... Nei. Super dash er ikke safe. It's never safe. Jeg tror Banana må være litt mer defensive, for akkurat der virket det som om Tom kan velge nesten hvilken som helst approach han vil ha. Og så bare funker det. Ja. Nå bytter Banana Pikachu fra... De karakterene sine her. Se hva man blir karakteret. Freeze av, nei. Og da går han Sonic Heroes team. Nei. Nei. Det er i hvert fall ikke Heroes vi samkjører med. Jeg tror... Jeg har ikke sett Banana Pikachu spille Super Saiyan God... Super Saiyan... Jeg kan jo egentlig bare kalle det... Super Saiyan Blue. Ja, men vi får se hvordan det går. Det du må fokusere på når Blue er jo at du må kunne mikse motstanderen din med masse viser, bare teleportere overalt egentlig. Ja, for han har jo instant transmission i movesetet sitt. Ja, han går veldig mye på mixet og hopper opp med motstanderen din. Så samme går jo Yamcha også da, så jeg føler han trenger ikke egentlig så mye mer av det. Optimal combo med Yamcha er bare masse Wolfang fist into... Ja, det her ser du. Ja. Nå gjør de det, faktisk. Jeg hater stemmen til Goku. Nå vil det gå tanks. Freaking pink. Og så skipper han over Goku. Og så skipper han over Goku. Det skjer så veldig ofte online at motstanderen lar sin intro gå. Ja. Og så bare kommer han inn og så bare, ja, da starter vi. Men det skjer ikke da jeg er Android 21, for jeg tror jeg er gøy. Mm? Når jeg spiller Android 21 online da. Så ser folk på introen? Så folk ser liksom gjennom hele introen. Ja. Bare, I wonder why. Det er bare sånn der, I wish that was me. Ah. At du, folk ønsker at de var The Cupcake. Ja.
Det er definitivt en... Nei, nå blir Goku Blue her knust av Gotenks. That is not canon lore. Ja, nei, det er mye her som ikke er canon, selv om det er mye... Nei, Goku Blue... Det er noen ting som er ganske accurate. Goku Blue er en karakter man ikke kan spamme på, eller så blir man fucked. Så... Det sykker ikke som hvorfor banal Pikachu har vært her. Jeg har fortsatt en og en halv karakter igjen, men det er sånn hver gang Tom Ruin får en hit, så ja. Forsvinner så mye. Tom vet ikke hvor man gjør komboene sine. Ja. Nå sparer han opp bars han har fire. Tror du han planlegger å få 7 bars og ender det i et spektakel? Ja, vi får se på det. Begynner å nærme seg. Ikke terror. Ja, men ja. Bananer begynner å bli lav, så... Spørsmålet er om han kommer til å overleve til slutten av en eller annen kombo. Ok. Ja, han har i hvert fall en level 3, men... Jo, men... Så lenge... Det var raw, da. Ja. Nei, han fikk knockdown. Han fikk en knockdown? Ja, der. Så han gjør det igjen. Men nå gjør han ikke... Jeg tror ikke jeg kommer til å drepe uansett, så det er litt sånn... Kunne smart han prøvde å gå for en mixer, det er en midi liksom. Ok. Ja. Jeg tror han kan... Kunne ikke han er vanishet? Han er god. Han trykker på en knapp. Ja, altså... Det å bruke level 3 og så ha motstanderen din 20% igjen. Hvis du ikke klarer å finishe karakter, så var det ikke worth it in the slightest. Ja. Tom! Prøv å spille vårt match 3. Jeg tror jeg er bare stille med oss nå, så jeg spiller ut deg alt på.